Den som har lagt nummer 7 løp 1, det er familien Avar Mobeck. Familien Rude Wernberg, Måle Rude Wernberg, hadde lodd nummer 1020 og får nå en neste lodd. Uttrekte nummer er 1116, altså det er en, og skal vi se nummer 16, Line Olsrud, nummer 512, og har vunnet, skal vi se, og har vunnet en boks med boksing på 6, om det er 600 eller 6000, det vet jeg ikke, men det får vi se her. Har du kjøpt det i Paris i Lofa, altså? Ja. Hvem er det som har laget den? Det gjorde jeg også. Det var den som skjøyte på. Jeg sa på min. Hvor er det?
Det er jo det, men det. Ja, det er jo vær på lenge. Ja? Det var det for lenge, nei. Å ja. Hallo. Ja, du ser det jeg kan gjøre det da, men hei, hei. Det er her også, da. Ja. Surrounding you.
Hvor mye folk kan spise frokost, vet du? Vi har ikke tellinger enda. Vi må telle opp hvor mye tellinger vi har brukt etterpå. Ja. Vi har ikke helt overtikt da. Ok. Jeg tror jeg tenker meg 300-400. Ja. Grovgrønn der, ja. Da vil jeg by, så prøv å rekke opp hånda så vi vet hvor vi har dere. 170 kroner er bytt. Hvem er med på det? 170. Ja.
3 2 6 Hvor mange er det da?